Ja, da skal vi snakke bitte litt om relasjoner i XS. Relasjoner, det er det du benytter når du skal knytte data fra forskjellige tabeller sammen. Og det er en ganske viktig, viktig komponent, med tanke på at hvis du ikke setter opp relasjoner, så vet ikke XS hvilke data som hører til hverandre da. Nå har jeg en ferdig oppsatt database her, der du kan se her en for studenter. Der har jeg lagt inn en oppføring, der du kan legge til forskjellige studenter. Og jeg har en annen tabell for karakterer, der du kan legge til de forskjellige karakterene som hver student har fått. Tingen er da at nå har jeg jo kun en student i studenttabellen, med det studentnummeret her. Men siden de tabellene her ikke er relatert, så har de indirekt ikke noe med hverandre å gjøre. Så derfor, så hvis jeg for eksempel prøver å legge den her IB100, og så kan vi si 2012, og så høst 4, eller 5 for så vidt, og så kan jeg prøve å legge inn sånn da. Det får jeg lagret helt fint uten noe problem. Det er fordi, uansett om den da studenten faktisk ikke eksisterer egentlig, og det er fordi at dataene i de to tabellene snakkes sammen, så for dem så er ikke tatt noe problem. Vi tar slett den her som var med det andre nummeret. Da har vi bare to med samme nummer igjen. Vi lukker tabellen. For å sette opp et sånt relationship, så går du til database tools og relationships. Da har du tabellen her. Som du ser da, så er tabell student. Der er det studentnummeren primærnøkkel alene. Det vil altså si at det kan kun legges inn en student med et gitt studentnummer, ikke mer enn det. Mens i karaktertabellen så er det satt opp faktisk hele 4 forskjellige primærnøkler. De er faktisk en felles primærnøkkel. Den må være like unik, men for at den skal på en måte bli et duplikat, så er det nødt for eksempel at fagkode er IB100, år kan være 2014, semester kan være høst, og studentnummer hadde vært 123. Hvis det hadde blitt lagt inn 2 ganger, da er det et duplikat. Og så lenge en av dem er ulik, da er det ikke et duplikat. Så det er greit å huske på. Når du vil relatere seg her nå, så er det egentlig tilstrekkelig å trykke på den du vil ha, som du skal bruke. Så drar du den over på den som tilsvarer deg i den andre tabellen. Da er det litt viktig at dataene i de feltene du vil relatere, at de er like. Sånn, hvis du vil ha hvis studentnummer er et nummer, så bør den være et nummer da, også i tabellkarakterer. Hvis det ikke er samme datatype, så vil det bli vanskelig å sammenligne dataen. Her er et ett til mange relationships. Det vil altså si at du kan ha en student her, og du kan ha mange studenter med det nummeret oppført her. Det som også er viktig, det er å huske å huke av Enforce Referential Integrity. Da er det det som sørger for at XS ikke lar det legge inn oppføringer i den ene tabellen, der du kan ha mange, som ikke eksisterer i den andre. Da kan du altså ikke legge inn mange studenter i karaktertabellen, som ikke eksisterer i studenttabellen. Kan vi trykke på create? Nei. Der var det noe som ikke stemte. Kan vi hoppe ut av den bare, skal vi se her. Ja, der hadde jeg en skrivefeil på det ene nummeret, ser du. Og det er SMR som skal til. Sånn. Da er det samme nummer. Så kan vi den andre fagkode her da, bare for stas. Sånn. Da stemmer det. Da kan vi lukke dem to igjen. Går vi tilbake til relationships. Så drar vi den over. Huk av Enforce Referential Integrity. Create. Der er oppføringen satt opp. Da ser du at det er et en til mange relationship. Så lagrer vi det. Så hvis vi da går tilbake til tabellkarakter og prøver å legge inn et oppføring nå, så kan vi se for eksempel at hvis jeg legger inn nytt fag da. Og så prøver jeg å legge inn med et vilkårlig studentnummer. Det får ikke lov til. Da får du ikke lov å legge til den oppføringen står det, fordi at en relatert oppføring finnes ikke i studenttabellen. Og vi nå derimot har lagt inn det her som det studentnummeret som fantes, da er det ingen problem.
På samme måte nå, hvis jeg faktisk legger inn den samme karakteren på nytt, med en forglemmelse for eksempel, så kan vi se at uansett om jeg da bruker et gyldig studentnummer, så vil det heller ikke gå. Rett og slett fordi at primærnøkkelen er satt opp, sånn at du ikke skal kunne ha duplikater. Da kan vi ta vekk den igjen. Kan vi lagre. Og mer enn det er det egentlig ikke til relationships. Hvis du hadde satt opp en spørring nå, for eksempel, så ville den fungert ut av boksa, så lenge den ble satt opp rett.